Halleluja, vi bare takker deg, Fader, for at du er på dette sted. Vi takker deg, Fader, for at vi kan ære deg med salmer, med sanger, Herre, med åndelige viser. Vi takker deg for profetiske sanger. Vi takker deg, Fader, for at du regjerer i himmelen, og du regjerer på jorden. Og vi som er kjøpt ut av denne verden, har du satt til å regjere på denne jorden. Vi takker deg, vi priser deg. Ora la makira mandoria sonaya resente pakori rasanta mantores. Så reis deg i dag, sier Herren, for jeg har kalt deg. Reis deg i dag. La ikke gårsdagen hente deg. La ikke gårsdagen bedrøve deg. Men se på meg, sier Herren, for jeg gjør alle ting nye. Merker du det ikke? Det spirer allerede fram. Jeg er den Gud som leger deg. Jeg er den Gud som istandsetter deg. Og er ikke jeg den Gud som gir deg nye drømmer der fienden har røvet din visjon, der fienden har røvet din drøm, så er jeg den Gud som vil gi deg nye drømmer og nye visjoner. Så bare se etter hva jeg vil tale til deg, og riste ned i ditt hjertes tavle, så skal du sannelig få styrke, og jeg vil føre deg ut der du skal gå med visjonen og peke på den jeg er og det jeg har gjort. For jeg er Gud, din mektige stridsmann, og jeg vil stride for deg, sier Herrens ånd. I Jesu dyrebare navn. Amen. Amen. Vet dere hva? Jeg har et ord til dere her i dag som på en måte nok alle sammen har lest både en og to ganger, men i Habakkuk kapittel 2, vers 1-3, så står det i Herrens navn: «Jeg vil stå på min vaktpost og stille meg på festningsmuren. Jeg vil holde utkikk og se hva han vil tale til meg, og hva jeg skal svare når jeg irettesettes. Da svarte Herren meg og sa: Skriv synet ned. Ja, rist det tydelig inn på tavler, så den som leser det, kan løpe av sted. For synet gjelder en fastsatt tid som ennå skal komme. Det lengter etter enden, og det skal ikke lyve. Selv om det dryger, så vent på det, for det skal sannelig komme, det skal sannelig ikke utebli. Det er et ord i Habakkuk kapittel 2, vers 1-3, som jeg tror kan være noe å grunne på for dette året for oss alle. Du vet, det å høre Guds stemme, det er hver gjenfødt kristens fødselsrett. Å kunne høre Guds stemme. I Johannes 10, vers 27-28, så står det: «Mine sauer hører min røst, og jeg kjenner dem, og de følger meg. Jeg gir dem evig liv, og de skal aldri evig gå fortapt. Heller ikke skal noen rive dem ut av min hånd.» Altså, det er enhver på ny født kristens faktisk fødselsrett å kunne høre Guds stemme. Og det er ganske interessant når vi tenker på at mange tenker slik at bare vi liksom sier «Jesus er Herre, kom inn i mitt liv», så er det liksom gjort. Og så er det akkurat som da stenges ørene for at vi kan høre mer ifra himmelen. Da har vi liksom hørt at Jesus er Herre, at han har tillit oss, og så forventer man ikke mer at Herren skal tale. Men Jesus sier faktisk at mine får hører min røst. Så det skulle være så at vi alle skulle kunne høre hans røst. Høre hva han taler til oss. Men da må vi nok kanskje følge den modellen som vi ser Habakkuk gjorde for han. Han speidet. Han sto på sin vaktpost.
Det er noen ting at vi må forvente at han taler til oss. Det er klart noen tenker jo at han skal tale på de sterke, liksom mer overnaturlige måter. Og det er jo klart at for noen av oss, eller kanskje de fleste av oss, er det jo ikke slik vi har hørt Gud tale til oss. Men det har vært den milde, stille, indre stemmen. Jeg elsker deg. Det kommer til å gå bra. Sånn indre stemme. Noen ganger har vi kanskje hatt en mer klar, hørbar røst inne også. Men ikke hørbar ytre øre, men indre øre, hvor vi har hatt en dialog med Herren. Eller vi kunne ha sett noen ting litt i glims. Eller kanskje en klarere indre visjon. Og noen har faktisk hørt Herren tale til dem med sine fysiske ører. Eller engler har de hørt. Noen har sett Herrens engler, eller sett Herren selv. Og det er jo ikke så rart det. For som vi ser i Hebreerbrevet, og vi skal snakke mer om dette med engler senere i januar, men han har sendt sine tjenende engler for å faktisk bane vei for sine. Og det skulle vi nå enda mer også kunne bli mer, hva skal jeg si, oppmerksom på, eller kjenne at englene er sendt, som vi har opplevd her gang etter gang. Folk har sett engler, folk har kjent engler, kjent fysisk berøring. Noen ganger så har det bare vært en fornemmelse. Men Gud er den som vil på alle vis tale til sine folk. Så mine får høre min røst. Og i Apostlenes gjerninger 2:27-28 så står det: for du skal ikke forlate min sjel i dødsriket, heller ikke skal du la din hellige se fordervelse. Du har gjort livets veier kjent for meg. Du skal fylle meg med glede for ditt åsyn. Herren vil gjøre sine veier kjent for deg. Du skal kjenne den veien du skal gå, så du kan vite hvilken vei du skal gå. Gud har en plan for deg. Gud har bruk for deg. Gud har designet deg. Før denne verdens grunnvoll ble lagt, så hadde han lagt evigheten ned framfor deg i ditt hjerte. Han hadde tenkt ut hvem du skulle være når du skulle komme til denne jorden. Før verdens grunnvoll ble lagt. Og det står at før du ble til i mors liv, så kjente han deg. Han hadde tegnet deg. Han har et klart design for deg her på denne jorden. Vi vet det som det står senere i Åpenbaringsboken. I kapittel 3 så står det om at han vil gi deg en sten, en hvit sten. Og der skal det stå et navn som bare du vet om. Og det skal vise hvem du virkelig er. Halleluja, tenk det. Altså, en dag skal du få den stenen. Tenk det at du her på denne jorden har levd liksom i retningen av det som du egentlig er. Det er jo det som er mening. Derfor så trenger du å høre Guds røst. Du trenger å vite hvem du er, og vite hva du har, og vite hva du skal gjøre. For det finnes den som vil plyndre, røve og ødelegge din bestemmelse. Men hvis du vet hvem du er, hvis du vet hva du har, så kan ingenting på denne planeten, ikke det som er over denne planeten eller under denne planeten, skal kunne stoppe deg for det som Gud har kalt deg til å gjøre. Om du bare vet hvem du er, vet hva du har og vet hva Gud har lagt i ditt hjerte. Er det så rart at Jesus sier, mine får høre min røst? For sannelig, som vi så her i Apostlenes gjerninger, kapittel 2, 27-28, for du skal ikke forlate min sjel i dødsrykket, heller ikke skal du la din hellige se fordervelse. Halleluja, du skal ikke behøve å se fordervelse. Du skal ikke se at visjoner rotter opp. Du skal ikke se at det som Gud har kalt rotnes opp eller smuldres opp, men det skal gå framover. Det er det Gud ønsker for deg. Men da trenger du å se og høre hva Gud har. Halleluja. Og i Åpenbaringen 3:20 står det: Se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham og holde måltid med ham og ham med meg. Jeg har brukt det ofte til brødsbrytelsen som vi tar hver søndag, som vi skal ta i dag. Altså,
som vi alltid tar når vi kommer sammen. For at det egentlig står der er faktisk å holde koinonias. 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 Det var en ting som faktisk sto imot den menigheten. Det var at de faktisk hadde forlatt den første, altså den koinonias, altså brødsbrytelse natt. Og jeg tror Gud vil ha en han vil at vi skal tenne opp den følsomheten for at han er til stede. I også, jeg vet at ikke alle er like glad i dette ordet sakramenter, men all right, det var kanskje litt dumt å bruke det ordet da, men allikevel så har det er noen ordninger, altså noen kontaktpunkter som Herren har gjort. Det er å salve med olje. Brødsbrytelse er et sånt kontaktpunkt. Det er håndspåleggelse er et sånt kontaktpunkt. Er det ikke slike kontaktpunkter? Også det med å så inn i en sånn offerkorg er også et kontaktpunkt. Det er noen sånne ting som Gud har gjort for å på en måte binde det åndelige sammen med det fysiske for at det skal skje en materialisering. Brødsbrytelse er en sånn. Men i alle fall, han står for døren og banker. Han vil at du skal høre for 2015. Og i likhet altså med Habakkuk så kan vi innta en stilling for Gud og gjøre oss i stand faktisk til å høre. Gjøre oss i stand til å høre hans røst. Det er altså noe vi kan, du og jeg. Så det er ikke bare så at jo, nå er jeg frelst, og så får det vel være opp til Gud da. Du kan faktisk. Og utifra Habakkuk 2 så ser vi det at jo, du trenger å møte Herren regelmessig på et bestemt bønnested. Altså, jeg vil gå ut på min vaktpost. Det er noen sånne steder. Det kan være personlige steder du har i ditt eget personlige liv, hvilket vi bør ha. Et sted du setter deg for. Kanskje du ikke helt får roen i kjøkkenet, for du ser alltid alt det arbeidet som skulle gjøres der. Så du må finne deg et sted hvor du kan dra avsides. Hvor du kan søke Gud. Det kan være å gå en tur i skogen, faktisk. Det kan være å sitte med trakkspillet ditt og spille, eller med gitaren din og spille. Et eller annet sted, du finner deg en plass. Du setter deg et sted som er ditt. Det er deg, der du møter Gud. Det kan være i dusjen, for den saks skyld. Selv om at det vil ikke være der du kan være i lang tid sammen med Herren. Det har jeg funnet ut at plutselig så er ikke det lenger varmt vann. Så da er det jo sånn at det kan være litt forfriskende å få den kalde liksom der, men ikke å stå der så mange minutter til. Så det er liksom noen steder hvor du kan være lengre tid, og andre steder du kan være kortere tid. Men du må finne det. Og jeg tror det finnes sånne steder, det å, for å si det sånn, være trofast i å gå i en menighet. Men da må du vite at det er et sted som er utvalgt av Herren. At det er som et Betel hvor engler stiger opp og engler stiger ned. At det er et åpenbaringssted. Så ikke det er et sted som på en måte mater den religiøse. Den på en måte som bare holder deg som jeg hadde. Jeg kjøpte, jeg liksom var litt i form for å kjøpe sild før jul. Og jeg kjøpte sild som jeg tenkte jeg skulle like. Men det var liksom, det er noen sild som du kjøper som er utrolig god, og så er det noen som du bare merker at den har vært i boksen for lenge. Og sånn tenker jeg det at det er steder som Gud setter sitt lys på. Og jeg tror at vi trenger også være bevegelige. Faktisk for at ikke vi skal være i på en måte sånne bokser hvor ingenting skjer. Du er kald for noe mer. Så det finnes også slike steder, bønnesteder. Det kan være steder du går til en gang iblant på en festreise, som kanskje du har liksom et mål at en gang i året så skulle du liksom reise et sted og få en ny
nedlastning av åndelig salvelse for det du står i. Det kan være slike steder, så det er ikke så at alle steder er for hver dag. Noen steder er ukentlig, men det er regelmessige steder. Du står på din vaktpost. Først og fremst er det det personlige i ditt liv, men det er også sannelig menighetens liv som du bør være en del av, og det er noe som kan være utenfor det også. Er ikke det fantastisk at Gud har satt slike steder, og det er noe å faktisk kunne gå ut på vaktposten, så du kan få åpenbaring. Og du vet, Habakkuk, han hadde en forventning, han så etter det Herren talte til ham. Han hadde en forventning på at Gud talte til ham gjennom drømmer og syner og visjoner. Og det er for 2015. Definitivt trenger vi visjoner og syner og drømmer for 2015. Det var jo ikke bare for den gamle tid før Den hellige ånd ble utgitt. Det var faktisk slik at når Den hellige ånd ble utgitt over denne jorden, det var det i hvert fall Joel sier. Han sier at i den siste tid så skal min ånd utgydes av alt kjød. Deres sønner og døtre skal tale profetisk. Gamle skal ha drømmer og unge skal ha syner. Det skulle også akselerere etter hvert som dagen nærmer seg. Halleluja! Jesus kommer tilbake! Og om ikke vi skulle kunne se etter og høre etter og forvente at han taler til oss gjennom drømmer, syner og åpenbaringer. Jo, jeg vil holde utkikk og se. Det er en forventning. Du har en forventning. Du vil speide etter for å kunne se det Herren taler til deg. Og videre så er det her å lytte etter ord fra Herren. Hva han vil tale til deg. Du må lytte med en forventning. Ha en forventning til at Gud taler til deg. Og det er så at i spesielle tider i ditt liv, hvor du kanskje går gjennom trengsler, hvor det kanskje det er omstendigheter som roper, kanskje følelsene dine prøver å spille deg et puss, så er det kanskje litt vanskeligere å høre Herrens tiltale. Og det er lett å komme inn i forvirring, det er lett å komme inn i noe som faktisk blir fordervelse, i stedet for at det er oppbyggelse. Da har du også, som vi leste i Apostlenes gjerninger 2, 27-28, nå er det riktig nok en profeti om Messias. Men jeg tror at det også er en på en måte løfte for de som er gjenfødt kristne. De som er født på ny. Å kunne være der hvor han åpenbarer sine veier. Og du ikke skal behøve å se fordervelse. Så det er noen ting med å lytte etter det ordet. Og jeg tror en annen ting som vi ser her i Habakkuk, det å skrive ned synet. Og det er litt interessant også, ledere i dag, altså, som på en måte har suksess, har framgang, det er altså mennesker. Det er menn og kvinner som har profetiske visjoner, som har et hjerte som tar imot, og tror faktisk at gudgitte visjoner er muligheter. Er ikke det fantastisk? Det er muligheter. Det kan være slik at de mulighetene går oss forbi. Men drømmer, syner, åpenbarelser er muligheter. Sannelig så er det muligheter. Og om du da ser det, så fødes du fram til å være en åndelig leder. Være en som er visjonær. Men du kan si at vi ser også faren ved fraværet av åpenbaring av visjoner. Bibelen taler veldig klart om det. Jo, nemlig det at fraværet av visjoner, fraværet av åpenbaring, jo, det faktisk bestemmer om et folk blir sløve eller ikke. Eller enda verre at de kaster alle hemninger. Og ikke bryr seg om ordet, bryr seg om hellighet.
Loven. Du vet, i 1. Samuel 3:1 står det, Herrens ord var sjelden i de dager. Åpenbaringssynet ble ikke gjort kjent, står det. Og du vet hvordan det var med disse Elis sønner. De levde ut ifra sine sanser. De hadde kastet alle hemninger. Eller som det står i ordspråkene 29:18, uten åpenbaring kaster folket fra seg alle hemninger. Altså, det er noen ting. For er vi ikke i åpenbaring, er vi ikke i det Guds åpenbarte ordet, så på en måte, så kan du ikke gå fast. Det er veldig lett å komme inn i fordervelse. Hvor du faktisk mister styrken, mister kraften. Og da er det jo gjerne sånn at da må det kompenseres. Derfor så har vi dessverre sett noen ganger, kanskje du har en venn også som har levd så sterkt med Herren, så plutselig så lever de langt, langt borti fra Gud. Har du opplevd noen slike? Jo, det var kanskje, det kom først inn skuffelse. Det kom først kanskje inn at det var langvarig venting, at ting drøyde, eller et cetera, et cetera. Og så på en måte ble visjonen borte. Og så ble det noe annet som kom inn i stedet. Altså hemningene. Altså uten åpenbaring, uten visjon, så går folket vill. Så det er en advarsel for oss som menigheter, for oss som enkeltmennesker å ikke ha visjoner og åpenbaringer. Vi trenger en åpenbaring som holder oss levende på veien. Vi trenger alltid, derfor så trenger vi det profetiske, derfor så trenger vi åpenbaring for hva vi skal gjøre, når vi skal gjøre. Hver enkelt en. Derfor så tvinges vi i 2015 å gå inn i ny overgivelse, innvielse, bønn. For å kunne opptenne igjen det å høre og se. Og så syner skaper håp, og det fører til forandringer når de forkynnes med begeistring. For det er også en ting her som vi ser i Habakkuk. Jo, for det står her, skriv synet ned, ja, ris det tydelig inn på tavler, så den som leser kan løpe av sted. Ikke sant, løpe av sted? Det var litt av den sangen vi sang i stad også. Det med å se på ham, se på Jesus. Altså, du må ha en visjon som bringer begeistring, som bringer energi, så du kan løpe av sted med den, og du kan møte det som du kommer til å møte på. Faktisk i Lukas 24:23 så står det, ja, og noen kvinner iblant oss som kom tidlig til graven har oppskaket oss. De hadde ikke funnet kroppen hans, men kom og sa, de hadde sett et syn av engler som sa at han lever. Han lever! Jesus lever! Og du trenger å komme til den plassen hvor du ser hvem du er, ser hva du har, ser hva Gud har lagt over ditt liv, så du kan faktisk løpe av sted med faktisk begeistring og oppskake de som var nedtynget. Han er jo død. Nei, han lever. Og jeg pleier å like å synge den sangen til påske som Hans Inge Fagervik skrev. Han lever, han lever, han lever. Jesus har stått opp igjen. Han er ikke lenger i graven. Nå har jeg møtt frelseren. Han lever og jeg skal få lov til å gå med beskjed om at Jesus han lever fremdeles i dag. Det er ingen tvil om det. Halleluja. Det er liksom, du merker at det er noen ting der. Det er en begeistring, et engasjement, noe som smitter. For du har sett, du har fått åpenbaring. Du er ikke i tvil. Du er ikke i forvirring. Du er ikke i depresjon. Men du er så klar på hvem du er og hva du har og hva du skal gjøre. Halleluja. Og profeten Habakkuk sier at synet skal håndteres etter visse prinsipper hvis folk skulle kunne ta imot det. Nemlig det at det må være skrevet ned, altså. Skriv synet ned. At det skal være tydelig, rist det tydelig inn, så det er klart. Og du vet, en visjon, det må bringe begeistring. Ja! Og det må være så klart. Det kan ikke være så vanskelig, så at det ikke bringer motivasjon. Du kan si at hvis du for eksempel har en visjon om at Norge skal gå under ved en meteor som skal liksom gå i Nordsjøen.
Det er ikke så veldig mye motivasjon i det. Eller hur? Jeg vet ikke om du får med deg hele Norge på en landsomfattende vekkelse. Jeg tror ikke det. Altså, det er kanskje ikke noe galt med visjonen. Altså at du har sett det. Men du har også, du kan ikke skrive det ned og gå med det budskapet og tro at du skal frelse Norge. Da må du søke Herren med visdom og åpenbaring så du kan, halleluja, komme med et budskap som besmitter Norge. Så du skal skrive det tydelig ned, så det skal bli så klart, så det kan virke motiverende på den som leser det. Så den som leser det kan løpe av sted. Halleluja! Du løper av sted. Jeg har sett. Jeg har hørt. Jeg har noe å fortelle. Har du hørt? Altså, ikke sant? Du går ikke. Har du hørt siste nytt? Midt i jorden kommer! Halleluja! Hei, hei, hei! Altså, vet du hva? Det er, du vet, da må du søke mer for å få åpenbaring, enda mer åpenbaring. Så kanskje du får se mesteren. Du ser brudgommen. Halleluja. At det er tid. Halleluja. Eller at du bare kjenner at det er en kilde av bøn. En kilde av innvielse. Forstår du? Halleluja. Du vet. Altså, ledere som er vise. De forstår at en visjon må mottas med tålmodighet. Vent på det. Så det er ikke bare sånn at, yes, hoho, haha, og så skjer det ikke i løpet av en måned, så er det liksom, ikke Gud. Så har du plutselig en helt ny visjon. Nei, den tåler, den tåler, den tåler. Du vet, hvis du ønsker at store ting skal skje, og du skal liksom gjøre det på en uke, så vil jeg ikke tro det blir så veldig stort. Jeg tror at det som er stort, når du tenker på Samuel, vet du hva, han brukte 20 år. Hvor han reiste fra landsby til landsby, sted til sted. Hvor han avsatte de utsvevende, faktisk de som hadde kastet alle hemninger av presteskapet. Og så innsatte han nye som hadde klart blikk. Og som faktisk hadde tro på loven, hadde tro på ordet. Og vet du hva? 20 år holdt han på med det. Slik at da, på etter 20 år, så Israel en nasjonal vekkelse hvor alle kom og kastet sine trollbøker og kastet sine avguder på bålet. Og de omvendte seg til Gud. Jo, da så du en nasjon. Det tok 20 år for Samuel. Og så tenker du at ja, har det ikke skjedd på et år, så vet nok ikke jeg. Om det skulle ta hele ditt liv, hva så? Vet du hva? Det er noen mennesker som har levd for én ting hele sitt liv. Og de har fått se, kanskje ikke i sin tid engang. Men de har sett. Når de ser ut ifra himmelen og ser hva det de sto for. At det faktisk, det drøyde, ja. Det tok tid, ja. Men det gikk igjennom! Det må mottas med tålmodighet. Du må vente på det. Og det gjelder en fastsatt tid. Det er en profetisk timing for alt det som Gud taler til deg. Du må vite det at det finnes en sånn profetisk timing. Det gjelder en fastsatt tid, og ofte så drøyer oppfyllelsen. Selv om det drøyer, så vent på det. For det kommer, det kommer, det kommer, det kommer. Halleluja. Men oppfyllelsen er garantert. For det Gud taler, det kommer igjennom. Disse dagene her så har jeg liksom prøvd å spille på keyboarden. Jeg har ikke gjort det på noen uker siden vi var på fjellet. Og jeg tenkte, kjære Gud altså, det er skralle greier det her. Det er skralle greier. Det er klart, når du da har levd på, Lisa gikk nesten til skolen i 10 år, og gjort 18 CD-er på det, så på en måte, så skulle jeg gjerne ønske at det var noe mer enn Lisa gikk nesten til skolen. Vet du, så sa Herren til meg det. Per Ivar, husker du historien om folket ute i ørkenen? Jeg ga dem manna. Men det var ikke nok. Vi vil ha kjøtt! Vi vil ha kjøtt! Du husker den historien.
Vet du hva han sa? Husker du den historien? Jeg tror du klager litt nå. Så vet du hva? Det er noen ting, og så bare fortsett å gå, fortsett å gå, fortsett å gå. Det er det Gud har gitt deg, det som er ditt kall, det du skal. Ja, det er ikke så stort med det, men vet du hva, om du er trofast. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg hadde lyst til å bare forakte den der Lisa gikk nesten til skolen, og bare si at nå holder det. Men det er som at Herren sier, la mitt manna være nok for deg. Og jeg tenker på Israels folket, som til slutt fikk mast til seg disse vaktlene ifra himmelen. Jeg tenker på, hadde de bare fortsatt. Tenk det. Altså, tenk Gud i sin kjærlighet som kommer manna ned. Manna ned ifra himmelen. Det har noe med det at det skal, om det drøyer, så vent på det. Og det er akkurat der vi er litt fristet til å kanskje rope etter vaktler. Eller kanskje liksom gjøre noe annerledes. Men vet du hva? Gud er fornøyd. Hvis du er trofast i den visjonen du har. Vent på at Gud lar det skje. Det er Gud som skal la det skje. Det skal sannelig komme. Du vet, storverk gjøres ikke på en dag. Men det gjøres dag for dag i trofasthet. Visjon og mål er viktig, men det skal også ikke bli, altså hvis det skal bli virkelig, så må det bygges på dag for dag. Dag for dag, for at det skal kunne komme igjennom. Det er ikke sånn at det bare kommer fordi Gud har talt. Nei, dag for dag legger du sten. Dag for dag. Og så bak de største prestasjoner og landevinninger, så ligger det årevis med hardt arbeid. Bare ta nå, siden det har vært litt sånn sport her om dagen, han Jakobsen fra bygget oppi her, rørleggeren, Anders Jakobsen. Han var jo helt på banen. Hadde tenkt å gi opp. Og var jo definitivt langt av å kunne kvalifisere seg til å være med på landslaget i hopp. Og så, ja, han gjorde jo ikke det så veldig bra på det første rennet, så var det nyttårshopprennet. Og han ble beskyldt for å jukse fordi han hoppet bakka ned med 145 meter. Og så vant han hele hopprennet. Hardt arbeid. Altså, hva det har krevd han å komme tilbake, eller for ta Nordtug i dag, han vant. Altså, han har blitt latterliggjort litt, og det er jo ikke så rart. Han har jo sådd litt i først, så han har nok kanskje hatt behov for det. Men i dag så hadde han power, dere. Han bare rett og slett tok igjen Kolonia og hele den gjengen, og vant det rennet i dag. Jaktstart i noe sånn. Ja, jeg har ikke sett det, jeg bare fikk med meg noen sånne nyhetsgreier. Men jeg synes det er litt interessant. Altså noen, altså det er hardt arbeid, det er hardt arbeid. Altså tenkte Bjørgen, altså hun har vunnet noen av 70 World Cup-renn. Dæhlie har vunnet noen av 40. Det er forskjell, ikke sant? Og så kan du holde deg på topp i så mange år. Det er ikke bare for at du har talent. Dag for dag så legger du ned et hardt arbeid. Det er dag for dag hardt arbeid som gjør til at du oppnår utrolige, bemerkelsesverdige resultater, om det er på idrettsbanen eller om det er i ånden. Vekkelser. Hvis vi tar noen av de vekkelsene som jeg har fått være med tidlig, som for eksempel denne Bronzeville-vekkelsen i Pensacola. John Kilpatrick. Han var en ordinær pastor i en ordinær Assembly of God-forsamling. Men det var noe som grep ham. Han hadde sett noen ting. Vekkelse! Det hadde kommet et profetisk ord. For Florida og for det området Pensacola Mobile, som ligger en times kjøring derifra. Han hadde grepet ordet om en vekkelse. Hva gjorde han da?
Jo, han begynte der å komme til kirken. Hver eneste dag la vekk mye av det arbeidet som på en måte, du vet, som man kan gjøre. Fordi det er jo viktig. Men vi vet jo hvordan det er med apostlene. Jo, de kom til den tiden hvor de måtte legge av mye arbeid for å innvie seg i bønnens og ordets tjeneste. Og det var det John Kilpatrick gjorde. Han begynte å be der fremme på plattformen. Så gikk han frem og tilbake. Gud, det må finnes noe mer! Han begynte å rope. Han begynte å be. Og så talte Gud. Bare fortsett å søke meg, så skal jeg la deg finne meg. Det var noe som ble lagt sten på sten. Du ga deg ikke. Jo, han gikk sikkert igjennom tider hvor han tenkte, hvor blir det av? Men han hadde fått ifra Herren, jeg vil la meg finne. Derfor så dag for dag, uke for uke, måned for måned, så fortsatte han å be. Og så kom denne evangelisten på besøk. Steve Hill, som for så vidt var en herlig evangelist. Men ikke hadde han opplevd det som han kom til å oppleve der disse to kom sammen. Og så falt Guds ånd. Han skulle bare være der og ha en ukes kampanje. Men så ble det 2 uker, og så ble det 3 uker, og så ble det 4 uker, og så ble det 1 år, og så ble det 2 år, og så ble det flere år. Halleluja! Noe skjedde, dere! Gud, han kom i sin tid! Og det vil han gjøre i ditt liv også. Det du har fått se, det Gud har talt til deg. Men jeg har lyst til å dele. Det må være en sunn balanse mellom drømmer. Det må være en sunn balanse mellom å drømme store drømmer og bruke hverdagens små muligheter til å ta deg videre i en spennende og meningsfullt arbeid. Ikke sant? Det har noe med det. At du ikke bare drømmer og snakker. Du må faktisk sette deg ned og gjøre arbeidet. Som jeg har hatt et sånt sitat her. Altså, arbeid uten bønn er faktisk slaveri. Og bønn uten arbeid, det er tiggeri. Så du nytter ikke bare å prate om ting. Det er noen ting. Halleluja. Og be. Og sette sine føtter ned dag for dag og arbeide ute. Det er det som gir resultater. Det er det som gir resultater. Det er det som bringer det store inn. Det må være en balanse. Gaven, den kan bane en vei for deg. Men det er ikke sikkert at personligheten din spiller på samme lag. Har du, ikke sant? Du har kanskje møtt noen som har fantastiske gaver, men det er liksom som at personligheten står i veien. Den spiller ikke på samme lag. For at man har ikke vilt irettesettes, man har ikke vilt fornyes, forløses. Og jeg vet ikke helt om vi skal det, jeg har men jeg hadde nesten lyst til det. Men å gå videre der i Habakkuk, for vers 4 der står det, se der er den oppblåste, hans sjel i ham er ikke oppriktig, men den rettferdige ved sin tro skal leve. Er ikke det fantastisk? Altså, Habakkuk han satte og sammenlignet da babylonerne i forhold til da de rettferdige. For de onde og arrogante av babylonerne, de stiltes i kontrast til de rettferdige og troende blant Guds folk. Og den flyktige, ustabile naturen hos en som prøver å finne liv i seg selv, sammenlignes med avhengigheten og pålitligheten hos en som stoler på Gud for sitt liv. Altså, du finner ingenting liv i deg selv. Du finner ingenting. Du kan forsøke, men det kommer ikke til å gå. Det er bare så at om du søker Gud, søker ham, så finnes det liv i ham. Han vil revitalisere det han har initiert, det han har talt. Men han kommer ikke til å besigne våre planer og våre ideer. Aldri. Så du vil ikke finne noe liv i å forsøke å pynte på deg selv. Det er først når du resignerer ifra deg selv. Først når du bare roper Jesus! Og jeg har fortsatt den favorittbønnen, og jeg skal si deg det jeg har bedt den her i dag. Jesus!
Jeg ba den i går, og jeg knota. Hjelp! Jeg har virkelig kjempet med meg selv. Jeg hadde lyst til å bare få ut dette keyboardet og si, nei, nå slutter jeg med det. Og jeg vet ikke helt om jeg kan i det hele tatt si en, altså preke en gang til. Jeg kan ikke, jeg er diskvalifisert, det er ingenting. Hjelp! Men så var det noe at, ja, men du har jo talt om noen ting, Gud. Du har talt noe over mitt liv. Jeg har jo gått det løpet i mange år. Jeg har skrevet den visjonen og den tiltalen tydelig ned i mitt hjerte. Men fienden, som er den som forsøker å røve, nedvurdere, utsette, stjele, forsøker på alle vis å få oss ut i fordervelse. Men Gud har sagt, se på meg. Se hva jeg har talt. Og jeg vil føre deg på mine veier. Amen. Så det er noen ting med denne daglige, og som vi ser også denne, det på en måte, det også la seg justere. For det er en justering som må til dagligen, eller hellige dere i dag. For Habakkuk 2,4, se, der er den oppblåste, hans sjel i ham er ikke oppriktig, men den rettferdige ved sin tro skal leve. Det er ganske interessant, for det som er interessant her, det er at den jødiske Talmud sier faktisk at Moses ga Israel hele 613 befalinger. Det er litt å følge. Det er i hvert fall ikke så mye som hinduistene har. 60 millioner avguder. Men tenk, 613 befalinger som du må følge. Det var det Talmud sier Moses hadde gitt. Men så er det interessant. David reduserte det til bare 10. Jesajas reduserte det ytterligere 2. Men Habakkuk kan ha bare 1. Det står, men den rettferdige ved sin tro skal leve. Er ikke det fantastisk? Den rettferdige ved sin tro skal leve. Ordet så står det, den som er rettferdig i eller ved sin trofasthet, fasthet, konsekvens, tro, skal leve. Og det ordet leve, det er ganske interessant også, fordi det ordet er egentlig på en måte avledet, altså du kan si det sånn da, eller at ordet, det hebraiske ordet for levende skapninger eller dyr, det er ordet shai, og liv, det er chaim, altså lechaim, altså det pleier vi å si lechaim, har du gjort det noen gang? Altså, det er en måte man skåler på i Israel, lechaim, altså til livet betyr det. Men i jødisk tanke så er det slik at på en måte, altså ordet for levende skapning eller dyr, det er chai, og liv er chaim. Og det er avledet fra dette ordet som er her, altså ved sin tro skal leve, altså ordet chaya, og det verbet foregår omkring hele 250 ganger i Gamle Testamentet, og det inneholder en antydning om å leve, på en måte at det er et resultat i å gjøre det rette, og vi har flere bibelord på det, blant annet 5. Mosebok 4,1, hvor det står, og nå, Israel, hør på de lovene og forskriftene som jeg lærte dere å holde, for at dere kan få leve og komme inn og ta i eie det landet som Herren deres fedre Gud gir dere. Og jeg har lyst til å bare dele tre ord til. 5. Mosebok 30, 1920, jeg kaller i dag himmelen og jorden til vitner mot dere. Jeg har satt foran deg livet og døden, velsignelsen og forbannelsen. Velg derfor livet, for at du, både du og dine etterkommere skal få leve. Da vil du også huske Herren din Gud, lyde hans røst og klynge deg til ham, for han er ditt liv og en fylde av dager. Du skal bo i det landet som Herren sverget for sine fedre Abraham, Isak og Jakob, at han ville gi deg. Og så står det i Ordspråkene 4,4, da underviste han meg og sa til meg, la mine ord få gripe ditt hjerte, hold mine bud, så skal du leve. Og dette er litt interessant, for at det ordet da, altså med den rettferdige ved sin tro skal leve,
så betyr det ordet altså ja, å leve, å bli i livet, å bli bevart, å blomstre, nyte livet, leve i lykke, puste, være levende, være i bevegelse. Og jeg tror det at når vi begynner å leve der, hvor vi setter et sted, et bestemt sted hvor vi møter Herren, hvor han gir oss åpenbaringer, og vi følger den modellen som Habakkuk gir oss her, at vi ikke bare lytter med forventning, men vi skriver det ned, og vi får denne begeistringen for å løpe med den visjonen, så tror jeg faktisk at det vil bringe ny legedom, ny helbredelse, for ved tro så skal du leve. Ved tro skal du leve. Og det er faktisk der du vil oppleve at fienden vil forsøke å røve ifra deg den troen du har, ikke bare den frelsende troen, men den visjonen du har, det synet han har gitt deg, de drømmer du har fått, det du vet Gud har kalt deg til å gjøre. Og jeg opplever at i 2015 så er det som jeg opplever at ja, dette året er et år som jeg føler at, hva skal jeg si, Herren har det høyeste og det beste for sine. Altså, hans agape er jo den uovervinnelige godhet og den uslåelige velvilje for at du skal oppleve det høyeste og det beste for ditt liv. Det er det Gud ønsker. Det er faktisk så, jo, men hvis ikke vi da finner den plassen hvor vi på en måte møter Gud da, så jeg føler at det, år i år så inviterer Herren deg, og dette er jo selvfølgelig så ville, men jeg føler at det er det som er det jeg har fått, i hvert fall så kan det være mange som har fått forskjellige ting, men det er det også, han vil sette deg til siden, at du drar adskilt med Herren, at du finner det stedet hvor du speider ut, at du ser med forventning, for jeg tror Gud har større ting. Jeg tror at dette året så vil også Herren åpenbare for oss i det vi i en og større grad begynner å tro på at han taler til oss gjennom drømmer, syner, åpenbaringer, at du hører hans tiltale, så vil også han åpenbare for deg tilstedeværelsen av disse tjenende åndene som er satt i beredskap for å åpne dører som er stengt. Bare at du skal få oppleve utrolige skifter i ditt liv. Det er det Gud har for ditt folk. Men det er jo ikke så at det automatisk kommer til å bli så. Det er for de som da er villige til å respondere på den invitasjonen. Jeg føler virkelig det at Herren sier, dra nær til meg, så skal jeg holde meg nær til deg. Altså det er det som ligger. Det er så lett at det er ting som kommer i veien. Så det er akkurat som jeg føler at det er enda mer, hva skal jeg si, et år hvor vi trenger å være nøye. Nøye. For at ikke det skulle være så at vi kommer inn i den babylonske måten å tenke på, at vi skal liksom forsøke å finne liv i oss selv. I oss selv. Ja, vi mennesker kan utrette en del ting i oss selv. Men det vil allikevel være så lite i forhold til det å kunne oppleve at Gud har begynt å forme oss og går med oss. Og disse tjenende åndene åpner dører for oss. 2015 vil være et år av en ny, hva skal jeg si, tilstedeværelse i det at et folk kommer sammen. Men det er også viktig at vi rydder unna alle disse, på en måte, hva skal jeg si, gamle brønnene som ikke det finnes noe kilde i, og at vi tar opp disse stenene ifra våre brønner, så det kan igjen begynne å flyte ifra dem. Så dette er et år som jeg opplevde Herren sa til meg at du kan kalle det for supervinneråret, superåret, fordi du er en supervinner.
Og det kan jo si noen er litt som kanskje sånn at nei, det blir så herlig og det blir så flott og nei, det er så mørkt der ute og det er saker og ting som skjer, og det er det. Det kommer til å være et år som kommer til, som vi, det bør ikke være profet for å si, men det kan du jo bare se. Altså, det blir mørkere der ute. Det er ustabilt, den politiske. Økonomien, den står og bever. Valutaer, de er på gyngende grunn, et cetera, et cetera. Så det kommer. Men det er noen ting som vi har vært inne på før i Jesaja 60. Jo, stå opp og bli lys, for min herlighet skal komme over deg. Altså, mørket er over folkene. Det er altså midt i dette. Jeg sier ikke det at ikke det vil være utfordring, men om vi går inn der, utifra denne forkynnelsen, inn og finner det bestemte plassen, vet du hva, så kan du gå gjennom det året og oppleve at det blir superåret. For det er jo ikke ved kraft og styrke, det er jo ikke utifra den babylonske ånd vi lever, utifra frykten for det ene og frykten for det andre som regulerer priser og aksjekurser og kronekurser etc. Altså, det har skjedd rimelig fort, en forandring i det. Er ikke det fantastisk at alt det går opp og ned, men det er en som står fast? Det er det vi synger, alle disse vidunderlige salmene. Er det ikke fantastisk, dere? Synge noen av disse gamle salmene. Synge hvor vi er. Herre er den samme i går som han er i dag. Og han er det til evig tid. Han forandrer seg ikke. Så vi kan gå inn i et år og faktisk oppleve et superår. At vi er supervinnere. Men det fordres at vi lar den agape, kjærligheten, marinere oss i enda større grad, at vi faktisk er villige til å justere oss, korrigeres, så vi faktisk opplever at det som er oss, det blir mindre og mindre, og det som er i ham blir større og større. Jeg tror på et supervinnerår. Jeg tror på et fantastisk år. Derfor så var det veldig interessant for meg, for jeg har liksom søkt Herren, og jeg hadde en del tanker om mange ting, så var det akkurat som alt det der som var i denne verden, det er ikke så vesentlig. Det er jo ikke så vesentlig det hele tatt. Om vi søker Herren, om vi finner den bestemte plassen, hvor vi møter ham dag for dag, og vi faktisk graver opp igjen våre brønner, gjør visjonen klar, så er det ingenting som skal kunne stoppe deg. Ingenting som kan skille deg fra Guds kjærlighet. Og vi går inn i den tiden av at dører åpnes. Bare plutselig sånn. Det åpnes for akkurat det som Gud har lagt i ditt liv. For det er ikke ved makt og ikke ved kraft. Han gjør det. Han kommer. Han kommer til å bruke mennesker som du kanskje ikke regnet med han skulle bruke. Derfor så skal ikke du diskvalifisere noen muligheter som Herren. Derfor så trenger du være på den atskilte plassen hver dag. Så du faktisk ikke går forbi det ene som ville være døråpneren for noen av dine visjoner. Men du tenkte at om du hadde ikke vært på den plassen, så ville det stresse og alt det, på en måte den faren ved å på en måte ville søke liv i seg selv, ville gjøre det så at du ville abortere, støtte bort det som var åpningen for forløsningen. Oi, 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 det er så spennende. Og det er der Gud vil ha oss. Og jeg takker Gud for 2015. Jeg har stor forventning for 2015. Jeg tror på at dette blir et superår. Jeg tror på at dette blir et supervinnerår. Jeg tror på at dette er muligheten. Ja, det kommer til å være utfordringer. Ja, det kommer til å være saker og ting som kommer oss i møte. Men om vi har satt ut oss en vaktpost, et bestemt plass dagligen, og vi har satt den også regelmessig gjennom uker og måneder og år, så er jeg helt sikker på det at når vi
står og ser tilbake på 2015, så ser vi hans herlighet. Og vi ser at vi har gått fra herlighet til herlighet og fra kraft til kraft. Men vi kommer til å se at det har vært en del utfordringer i denne verden som de har møtt, og som vi alle dessverre får en del av på en viss måte. Men i vår sjel og i vår ånd så har vi klart å ta det på en annen måte, en bedre måte. Så Gud velsigne deg for 2015. Må Gud virkelig løfte deg opp for den visjonen han har gitt deg. Må han velsigne deg og gå foran deg og åpne døren for deg for dette året. Og må du stenge selv alle de tingene som fienden ville forsøke å bruke for å nedvurdere deg, for å redusere deg, for å få deg inn i en miserabel fordervelse. Vi bryter det i Faderens, Sønnen og Den hellige ånds navn. Vi erklærer hvert ord maktesløs, og så går vi inn i det Gud har lagt i deg. Halleluja. Dette er en ny dag. Dette er en ny begynnelse. For deg, for meg, for oss og for Norge. I Jesu navn. Amen. Amen. Vi skal gi anledning for deg som ønsker å så inn i menigheten. Så har vi en terminal der. Vi har også et arbeid som vi gjør i Israel. Altså vi har jo sådd inn i to forskjellige tjenester i disse årene. Det er Maots Israel, som er i Tel Aviv. Og så har vi sådd inn i Ashdod i Israel Pukhtars menighet. Vi har noen penger på konto, men vi vet ikke helt hva vi skal så inn i Israel i 2015 ennå. Men det er så at vi setter det på da en egen konto. Så når Herren taler, så sender vi det beløpet til det vi får. Men vi har altså ikke fått det veldig klart, men vi kjenner at vi skal fortsette så inn i Israel. Og det er en profetisk handling, fordi Israel er viktig for Gud. Israel er viktig for Gud. Det er den profetiske nasjonen. Gud har satt det lille landet. Dette er mitt land. Og vi har en velsignelse som kan få lov til å se at Israel er en velsignelse. Og det skal vi fortsette å gjøre. Og der er den blå kurven, så vi har noen kurver der. Så hvis du vil så inn i den brune, så er det menigheten 24-7. Og den blå er da for Israel og det arbeidet som vi kommer til å så inn i løpet av året. Vi har også en terminal, og hvis du ønsker å på en måte så inn noe til Israel og noe til menigheten, så får du bare skrive med blyanten der nede. Kjære far, vi bare velsigner det som kommer inn i Jesu Kristi navn. Fader, som du har gjort noen kontaktpunkter som håndspåleggelse, og du har gjort noen kontaktpunkter som brødsbrytelse, dåp, og det å kunne så inn i ditt rike, så priser vi deg, Fader, for et kontaktpunkt, for en berøring. Vi løser ut din velsignelse for 2015 i Jesu navn. Amen. Så hvis du skal så, så har du vel sådd allerede. Og nei, da må du løpe og gjøre det. Vi har valgt at det skal være her fremme eller der bak. Det er jo fordi at det, på en måte, at det skal være så at du ikke skal føle deg tvunget til å så, men at du skal kunne gjøre det som en aktiv handling som du setter da tro til. Det er jo som sagt forskjellige måter man kan gjøre det på, men vi føler at det er en måte. Og vi ble inspirert av noen i menigheten som er gift med en fra Den dominikanske republikk, og det er for så vidt et ganske fattig land. Og det de gjorde der, det var at når de sådde inn, så løp de fram med begeistring og sådde inn. Og det tror jeg kan være en veldig ålreit måte, at vi har forventning når vi sår.
Altså rett og slett forventning til Gud. Altså, det må jo bli opp til deg hva du har forventning for. Så jeg kan ikke fortelle deg hva du skal så inn til og sånn, men det er en hjertesak mellom deg og Herren. Og må Gud velsigne deg som har sådd inn her i dag. Vi skal betjene flere her i profetisk. Jeg fikk flere hilsener her til folk, men jeg ønsker at vi skal også være tro mot de som sender oss e-poster her. Og vi har en her fra Finland som ønsker visdom, profetisk visdom for noe hun står i, og hun skal vi be for. Vi har en annen kvinne her som ønsker forbønn for ekteskapet sitt, som har toppet seg opp her i julen. Vi har en fra Sverige her som har et barnebarn som har hatt en svulst og har blitt operert, men nå må hun må gå opp i vekt, og hun kan ikke gå selv, sitter i rullestol. Og hun også har på en måte mistet kontakt med sin datter, så vi skal be for forløsning der. Vi har sett mange herlige vitnesbyrd om dette med gjenforening. Vi profeterte jo det, gjenforening. Og jeg tror ikke det ordet er ikke stoppet, for vi har gått inn i nytt år. Vi holder det fast fortsatt. Vi har også en annen kvinne her som ønsker forbønn for seg selv. Hun har blitt frelst for en halvt år siden. Og hun har blitt utsatt for en forskjellige forbannelser som har gjort at hun har masse forskjellige plager, og vi skal be for henne også, og også datteren hennes. Og vi har også, vi ber fortsatt for noen vi har her i sånn forbønns- og omsorgsgruppe, Arne, som vi fortsetter å be for, og Heidi, og det er andre forbønnsemner vi har fått inn også. Så kan vi ikke bare reise oss, og så ber vi som om det gjaldt oss selv. Og kanskje du også står i tro for noen ting i ditt liv, og så som kanskje noe av dette som vi nå ber om, så kan du bare på en måte regne deg selv med disse bønner. Kan ikke du, Evelyn, komme her, og så ber du for disse sjeler? Å, Jesus. Jesus, ora masito, ora masento. Ori gibara maganda ramassara sito, ora masanto. Jesus, ora masara sito, ora masanto. Ora maganda ramassara sito, gibara masento. Jesus, Herre Jesus, vi bare går i forbønn for de her personene, Jesus. Du vet om de, kjære Jesus. Du vet om hver enkelt, Herre. Du ser det ekteskapet, Herre, så har Bits attackerat Jesus. Du vet att fienden han gör han kan för att riva ner och för att skapa splittelse. Men vi bara binder upp den andra splittelse. Vi bara binder upp den andra sprid i kraft av Jesu blod på korset. Vi bara befaller den här ondskapen och släpp det direkt på det. Jesu Kristi namn. Vi bara gå i Jesu namn. Och Guds fred ska komma in. Og det skal bli noe nytt, en annen atmosfære hjemme. Sannhet skal komme inn. Denne løgnen, den demoniske løgnen, den bare vi kapper av Jesu navn. I Jesu Kristi navn. Haramasito. Haramasento ramassa. Karamasito. Du anna splittelse, du anna sprid. Du anna ødeleggelse. Gå i Jesu navn. Haramasa. Haramasa rasito. Haramasarasito. Det Jesus är här i hjemme. Det Jesus är här i hjemme. Vi vill segna det här hjemme. Vi bara bryta alla de ord som har sagt av ondskap och av förvirring och av lögn emellan de två. Vi bara kappa det och erklära det för dött och makteslöst. Och så ska det bli sagt nya ord av liv och av fred och av sannhet i Jesu namn. Herre, jeg bare ber at du går til det hjemme, Herre, og omslutter det hjemme. At du sender dine engler dit, Jesus, så de får kjenne at det kommer en ny atmosfære. Det er noe som bryter som blir borte. Et forferdelig mareritt som må gå i Jesu navn. For det som du har sammenfødd, det skal ikke noe menneskesjel. Det står i dette ord. Jeg priser det, Jesus, for ditt ord står fast i dag. I Jesu navn. Tacka dig Jesus också, för du ser att den så hade, det var väl kräft, var det inte det, ifrån Finland.
Og så har gått så ned i vekt. Sverige, ja. Gud vet hvor det er. Herre Jesus, du vet akkurat hvor det er, Herre. Og du har hørt det rope, Jesus. Og Herre, vi kan bare be med vanlige ord, Jesus. For vi er ikke Gud, men vi er mennesk. Men takk at du hører oss, Jesus. Når vi ber, Herre, så vi stiller oss i gapet, Herre, og nå ber vi liv inn, Jesus. Og vi bare bryter denne ånda død imot denne personen i Jesu Kristi navn. Og tar deg livet. Guds liv, det evige livet, så er livet. Livets ånds lov som har frigjort oss fra syndens og dødens lov. Skal bare få lov til å virke denne kroppen til full gjenopprettelse. I Jesu Kristi navn. Takk at du, Herre, har hørt deres bønnerop. Og du, Herre, griper inn. Og du hjelper dem, og du leder dem i denne situasjonen. Det skal ikke være forvirring og fortvilelse, men takk at fred og ro skal bare komme inn i denne situasjonen og inn i denne familien. Og så skal du, Herre, gjenopprette fullstendig denne kroppen. Jeg ære og pris av deg, Jesus, for et mektig bønnesvar og et mektig mirakel i Jesu Kristi navn. Og det var en til, og så er ikke hus. Husker du, det var ikke det tre. Ja, det var noen flere der, men vi bare løfter opp ditt vidunderlige navn. Og jeg bare føler det at det er som du som har sendt dette forbønnsbehovet fra Finland, som ønsker profetisk veiledning, så er det akkurat som jeg opplever at du er en som på en måte har opplevd, det var spesielt to smertefulle situasjoner hvor du har opplevd på en måte brudd mellom relasjoner, og du har på en måte tenkt om deg selv at du er svak, men Herren sier at du er sterk. Du er sterk, du har en profetisk forbønnssalvelse over ditt liv, og Gud kommer til å bruke deg på en mektig måte. Men dette er som en anledning for deg til å på en måte se litt videre. Det er akkurat som dette budskapet som har kommet i dag, å sette seg ut altså på din vaktpost, så har du allerede vært trofast i bønnens tjeneste, men jeg så det som om du er i en fase av å bevege deg, akkurat som jeg så, fra det stedet til et nytt sted av forfremmelse. Så vi bare løser ut det skiftet for deg. Vi løser ut den salvelsen og den nåden til å kunne ta det skrittet i Jesu dyrebare navn. Vi velsigner deg nå i Faderens, Sønnen og Den hellige ånds navn. Vi bare takker deg, Fader, for at du leger de sår av disse brutte relasjoner. Og vi takker deg for at du er den sjels hyrde som løser denne kvinne nå ut i Jesu dyrebare navn. Amen. Amen. Jeg tror vi skal bryte brødet sammen her, men vi skal fortsette å prise Herren. Så jeg tenkte på at hvis vi gjør det sånn i dag, at vi rett og slett inviterer deg fram, du som kjenner for at du ønsker et, altså, som jeg oppmuntrer jo alle til å høre fra himmelen selv. Og få et ord til deg selv for hvem du er og hva du har og hva du skal gjøre, og det er viktig. Men vi vet også at noen ganger så trenger vi altså en hilsen. Og jeg tenkte det for min egen i dag, at nå skulle det være så kjekt hvis det var noen som kunne bekrefte meg, rett og slett. Nå var det ingen der, så Herren bekreftet meg allikevel. Så det er jo vidunderlig, ikke sant? Men noen ganger så kjenner vi det at det er derfor vi har tjenestegaver, det er derfor vi har hverandre, for faktisk det å noen ganger velsigne det som du allerede vet i forkant, eller som kanskje har ligget litt nede. Så hvis du er i en sånn situasjon, så inviterer vi deg til å komme fram, og da står du fremme, og så vil vi da bare betjene deg profetisk i det som ligger i ditt hjerte, og etter at vi er ferdige med det, så har vi ønske om at vi da skal bryte brødet sammen. Og så har vi også et matfellesskap nede som jeg ønsker at du skal ta del i også. Fordi at det er en del av menigheten. Det er å komme sammen og ha fellesskap. Jeg vil også oppmuntre, siden vi nå er i den informasjonsdelen, at vi nå til onsdag så har vi møte med Velo Weim og Ingalil fra Sverige og Finland. Og det vil være et
et spennende bekjennskap. Vello har jo reist mye internasjonalt i en profetisk tjeneste og skrevet denne boken Profetisk bønn, som vi har brukt som pensumbok for profetskolen. Det blir veldig spennende. De kommer nå til onsdag klokken 7. Nå til helgen så har vi en profetisk samling, nyttårssamling har vi, og det er jo vidunderlig å kunne komme sammen og søke Herren for da dette året. Vi kommer til å være da folk fra store deler av Sør-, Øst- og Vestlandet som kommer sammen her, og det er noen ledige plasser hvis du ønsker å ta del, da må du melde deg på. Så har vi da neste tirsdag så begynner vi profetskolen, bønneskole, profetskole. Og det er fint hvis du er med og ber for oss da, for da kommer NRK på besøk og skal dekke liksom da profetskolen. Temaet er egentlig, hva betyr Jesus for deg? Og Are Sende Olsen, som er programleder, han skal jeg blant annet betjene profetisk her, og kanskje team skal gjøre det, mens kameraene går. Og vi skal ha et direkteprogram på kvelden klokka 10, hvor han er gjest i studio, og hvor vi da kommer til å ha et stillende del spørsmål og sånn, pluss noen andre gjester. Så det blir en veldig spennende på en måte utfordring, som man selvfølgelig kjente plutselig at hva har jeg sagt ja til, men det er jo så det, altså det tåler at man har noen sommerfugler i maven, men det er det å ikke finne noe liv i seg selv, det er å finne liv i Herren. Så det blir spennende. Og en annen ting er at dere har jo fått sikkert alle som ikke, eller alle har e-postadressen til, får jo informasjon om hva som skjer. Det er mye spennende som skjer fremover. Og vi har jo Jane Hammond, det er jo nesten fullboket det seminaret der, for vi kommer ikke til å ha, ikke seminar, det er en samling rett og slett. Vi gikk fra konferanse til samling. Det er rart, men det var det jeg tenkte, at i år var det samling og ikke for det store mengden. Og det samme med Sharon, kommer i august, og så får vi besøk av en som heter Peter Helms, er det noen som har hørt om han, fra Sør-Afrika. Han kommer første helgen i mai. Han har en veldig sterk tjeneste. Han er på en måte, han er profet på både markedsplassen, kunst, kreativitet, og pluss at han har en veldig fantastisk, herlig, profetisk tjeneste. Så det tror jeg blir veldig spennende. Så hvis du er kreativ, eller altså, du behøver ikke være kreativ engang, men altså, det kan jo hende at du har en drøm inni deg, at liksom, det å formidle noen ting som du ikke får ut, så kanskje det er noe for deg den helgen. Det blir mange sånne store begivenheter som skjer da, for oss, men vi føler at det er viktig å få det på agendaen. Og videre så tror jeg han kommer til å undervise en del rundt dette med drømmer og drømmetydning, men mye også av det kreative. Så det er 1. til 3. mai, Peter Helms fra Sør-Afrika. Han har vært en del i Ungdom i Oppdrag tidligere, og hatt sånne art-festivaler, og står i på en måte vekkelsen som har vært opp gjennom de siste 15 årene. Så det, du finner han liksom, ja, der hvor det virkelig, hvor Gud er, for å si det sånn. Altså, om du kan si det sånn da, men det er litt vanskelig å si, for Gud er jo overalt, men så det er jo også alle. Men en sånn litt presentasjon av han. Men da har du fått litt grann om det som skjer fremover, og du får det på skjermen der, sikkert etter hvert også på den TV-skjermen. Men da tror jeg vi skal bare rett og slett, du som hvis da vår kjære broder Inga Andreas kan komme fram og så bare være her og bare spille betjenende her, så gjør han det, og så er du velkommen til å komme fram, du som kjente for at du ønsket å få en hilsen. Og er det ingen, så er det jo ingen problem. Da går vi rett i brødsbrytelse. Halleluja, vi bare takker deg, Fader, for 2015. Vi takker deg, Fader, at det er sånne øyeblikk til tider, hvor, Herre, vi trenger en eller annen slags bekreftelse, selv om at vi vet hvem vi er, vet hva vi har, så er det sånne tider som kommer. Og vi bare velsigner oss,
Vi velsigner hver enkelt en nå i Faderen, Sønnen og Den hellige ånds navn. Kjære far, vi bare velsigner Arnhild. Jeg bare takker deg, Fader, for at du er kongenes konge. Du er herrenes herre. Og Fader, som Arnhild har gått på veien, hvor hun har sett både hvorledes du virker, men hun har også sett den fordervelse av at ting som smuldrer og går i stykker, så takker jeg Fader for at du har lovt henne det, at du skal vise henne den veien hun skal gå. Fader, så den kreative, profetiske salvelsen skal flyte i rikt mål. Men Fader, som en salvelse er én ting, og personlighet er noe annet. Så takker jeg deg, Fader, for at du velter av det som har vært såret i hennes personlighet. For at ikke den skal stå i veien for den vidunderlige salvelse som du har for henne. Å, Fader, den profetiske salvelse. Men ikke bare det, at du skal spille for Herren. Men du skal få være med å bringe helbredelse inn. Derfor så vil jeg løse deg i din person. Og det var akkurat som jeg opplever Herren løser deg fra den skammenskap og den på en måte følelsen av å kompensere for at du har opplevd den forkastelse, du har opplevd den smerte av å ikke bli trodd og ikke bli sett. Og da har det vært sånn at du har prøvd å kompensere i din person, men i Jesu navn, det finnes ingen liv i den personen som er bøyd. Men se, jeg er ditt liv, og jeg er ditt lys, og jeg skal sannelig lyse for deg, så jeg løser deg ut i Jesu navn. Rukama sakadi. Og det som har vært urolig i din personlighet og i søvnen, det er akkurat som søvnen, at fienden har røvet søvnen fra deg, som har gjort at du har hyperventilert i enda større grad i din person. Men i Jesu navn så bare erklærer vi at søvnen hører Herren til. Herren, han helbreder deg, og du faller til ro. Du faller til ro i Jesu Kristi navn. Vi løser deg. Så i Jesu navn 2015, så vil hans fred smelte ned alle disse tingene som forsøker å kompensere i din person, for du hadde opplevd så mye smerte at du forsøkte febrilsk å finne liv noen steder. Men Herren sier, jeg er ditt liv, jeg er ditt lys, jeg løser deg ut i Jesu dyrebare navn. Amen. Jeg tror faktisk du skal betjene sånn litt mer personlig, kanskje sammen med Anna bak der. Arnhild, du blir bedt for litt av Evelyn og Anna der bak. Halleluja, du heter Kjære Fader, vi bare velsigner Rosita. Å, vi bare takker deg, Fader, for at det er akkurat som jeg opplever at det som har vært, at det har vært en stor kamp. Det er akkurat som jeg opplever at du har arbeidet og arbeidet. Men det var akkurat som jeg så at det var sterke åndskrefter som hadde forsøkt å bringe ubalanse inn i din relasjon med din familie. Og jeg så at det var akkurat som at du nesten følte det sånn at det ikke fantes noen veier. Men det var ikke som jeg så den kraften av den, hva skal jeg si, ja, rett og slett forbannelse. Vi bare bryter den nå, Jesu navn. Vi bare hugger den av deg og ditt hus.
depresjon er brutt. Utmattelse er brutt. Bare løft opp dine hender, for jeg føler at dette er en ny dag for deg. Dette er en ny tid for deg. Fordi sannelig så er du en kvinne som jeg vil si er som en kvinne som lever i tro. Uten tro så er det umulig å behage Gud. Men du lever i tro. Du lever i tro. Og som jeg delte om dette med livet, så skal du begynne å kjenne igjen at du lever. Så det var den kvelende pyton som jeg bryter nå i Jesu navn. Og du skal sannelig kjenne igjen at du kan puste. Du skal igjen kjenne at du lever. Og du skal kjenne at du igjen skal blomstre. For sannelig, det Gud har lagt i deg, det har livets rett. Og der hvor døden har forsøkt å skvise og kvele, og kommunikasjonen har blitt av en dårlig kvalitet, så bare løser vi ut ny kommunikasjon, hjerte til hjerte, hjerte til hjerte. Der jeg så hjerter som var stengt, så vil det være åpne hjerter. Halleluja, halleluja. Rama karama sangandi elamatoro lakrande risinti. Kom Helligånd. Herre, gjør ditt navn i Rosita sitt liv nå. Vi bare takker deg, Fader, for at du reiser henne opp, Herre. Det var nesten som jeg opplevde at det er lov å tenke videre. Det er lov å se framover. Det er akkurat som jeg følte at du var nesten fanget i å liksom stå i noe som dere har arbeidet i. Men at dette er også en tid for at det er lov til å se videre. For som det var på den tiden at man så noen ting, men så var man forhindret. For også førte Herren en videre. Så er det akkurat som jeg så at det var en slik trang passasje. Men nå var det som jeg så det som at dere hadde kommet til, det var ikke som jeg så flere gater. Og så var det slik at det var dere som kunne velge. Fader, kom Helligånd. Helliggjør ditt navn. Helliggjør ditt navn. Helliggjør ditt navn. Fader, som du sier, mine får hører min røst, så takker jeg deg, Fader, at Rosita skal høre hva ånden sier midt i denne situasjonen. Men framfor alt så jeg en revitalisering av hvem du er. At det er ikke tid for oss å ta den beslutningen først, men du skal finne styrken. Du skal finne styrken i den du er. Finne styrken i hva du har. Og så skal du gjøre din kall og utvelgelse fast. Og da er tiden kommet for at du velger hvilken gate du skal ta. Halleluja, Fader, vi bare velsigner denne dyrebare kvinne som har stått i krigen, stått i kampen. I Jesu navn så løser jeg deg. Jeg løser deg fra de ord og den forbannelse som har blitt skutt imot deg og ditt hus. I Jesu dyrebare navn. I Jesu dyrebare navn. Kom Helligånd, kom Helligånd. Helliggjør ditt navn. Helliggjør det. Ja, gleden skal komme tilbake. Ja, en glede. For hun ser igjen. Herre, hun ser hvem hun er. Hun ser hva hun har, og hun ser kallet så klart. Og hun ser framover. Så de mørke tanker og den utmattelsen, den smelter bort ifra hennes liv. Nå i Jesu navn. Amen, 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 amen. Amen. Halleluja. Kom, Helligånd. Helliggjør ditt navn. Helliggjør ditt navn. Bare løft opp dine hender. Takk, Herre, at du kommer over denne kvinnen nå og fyller henne. Fader, der det har vært brudd, der det har vært
som en inntørket brønn. Takk, Herre Fader, at du gir nåde til å flytte på de stener, så det skal flyte fram igjen på ny. I Jesu dyrebare navn. Amen. Amen. Ja, det var akkurat som det som har vært hardt, det skal bli mykt. Og der hvor Finn hadde forsøkt å røve fra deg kvinneligheten av fordi du har stått i krigen, du har stått i så mye utfordringer, så var det akkurat som Herren sier, du skal blomstre igjen. Du skal blomstre igjen som den kvinne du er i meg, sier Herren. Styrken har du i meg. Styrken har du i meg. Jeg løser deg ut. I Jesu navn. Amen. Halleluja, halleluja. Halleluja. Shukra mandiye sonaya. Likri mandiye sonaya. Halleluja. Er du niese? Og du heter? Ida. Ida. Kjære far, vi bare velsigner Ida. Fader, takk at du har kalt henne ved navn. Du har løst henne ut. Det var som jeg så at Herren har gjort deg kreativ. Du har en kreativ gave. Og den skal du ikke holde tilbake. Men du skal se at Herren har salvet deg. Til å bringe den i et nytt nivå. Så jeg så at du kommer til å være i dans. Og du kommer også til å være en sterk, på en måte profetisk sanger. Hvor du kommer til å synge ord ifra himmelen. Og det var akkurat som jeg så at der hvor du har følt deg i en langvarig venting, så kommer Herren til oss å føre deg ut i et oppfylt ønske. Han vil fylle deg med sin ånd. Halleluja. Det er akkurat som jeg opplevde at han vil bare fylle deg med sin en sødme. For du skal være med å forløse Guds herlighet i mange. Og i det nærværet så vil mennesker helbredes og forløses. Men du har også en salvelse til å være en kriger. Og Deborah, hun var en som kong Barak så, og uten henne ville han ikke gå ut i krigen. Så det kommer en ny tid for deg, hvor det blir funnet styrke i deg. Derfor så skal du ikke se på deg selv som svak eller redd, men du skal se på Herren, for i ham finnes liv. Halleluja. Fyll den. Å, en salvelse for 2015. En salvelse for 2015. Og hun skal løfte sitt hode på nytt. Og hun skal se at det du har kalt henne til skal komme igjennom. I Jesu navn. I Jesu navn. Takk at hun skal se din herlighet kommer ned. Og hun skal sannelig døpes med ild. Og døpes med kraft. I Jesu navn. Er hun døpt i Den hellige ånd? Er hun? Nei. Jeg føler at Herren vil døpe deg i Den hellige ånd akkurat nå. For du tror at Jesus er Herre.
Og da sier han det, at den som tror på meg, fra hans indre, så skal det velle fram strømmer av levende vann. Så han vil at hver den som tror, skal få lov til å dra ifra dette vannet. Og det skal føre deg inn i den salvelse og kunne bringe Guds herlighet. Så bare løft dine hender. Kjære far, takk at du døper denne kvinne i den hellige ånd nå. Takk at det skal bare flyte ifra hennes hjerte strømmer av levende vann. Vi løser ut hennes stemme, og vi bryter all type resignasjon, eller all type motstand i hennes sinn. Så vi løser deg ut nå i Jesu navn. Så du kan bare åpne munnen din nå. Og så taler du et språk, så bare setter du lyd til. Ripa galandie, randola makira masaya, orimisinti makardie sonaya. Bare tal ut. Rashaka die sonaya, sangra mando rokora die sonaya. Halleluja, halleluja. Bare fortsett. Og det er en måte å, på en måte, hva skal jeg si, bryte, for sinnet ofte står imot hvem du er i Gud. Men når du begynner å tale i ånden, som du nå gjør, så er det jo den indre kvinne som du er i Gud, som reiser seg og begynner å dominere også rett og slett tanken din. Og på den måten så bygger du deg opp på troen. Og på den måten så vil det bane vei også for den gave Gud har lagt i deg. For det høyeste og det beste, for å være med og forløse andre. Og jeg føler også den, for det er litt rart, for i det naturlige så er du vakker. Men du tenker ikke slik om deg selv. Og det er akkurat som at du skal ikke søke, som vi delte i dag, liv i deg selv. Selv om at du har en skjønnhet, men du skal finne livet i hvem Gud har kalt deg til å være. Derfor så kaller vi fram det bordet av salvelse, og vi kaller fram den lovprisingssalvelse. At den skal komme over deg, for den er i deg. I Jesu dyrebare navn, så løser jeg deg ut. Kom, Hellige Ånd. Kom, Hellige Ånd. Amen. Der føler jeg at Herren kommer og fyller deg. Kan ikke du, Vilgunn, komme og være med og be sammen med vår søster, som Rosita skal oversette her. Amen. Amen. Kjære far, vi bare takker deg for Aino. Vi takker deg, Fader, for at du har ikke glemt. Du har ikke glemt det som hun har i sitt hjerte. Du har ikke glemt det som du har talt til henne. Å, du har ikke glemt det som du lovte henne heller. Og Fader, takk at du har kalt Aino ut til å være som et lys i mørket, til å være en som høster inn sjeler for ditt rike. Takk at du har kalt henne også inn i det kreative. Men jeg takker deg også, Fader, for visdom, åpenbaringsånd, så hun skal skjelne hvor hun skal så, hvor hun skal vanne, og hvor hun skal få være med og høste inn. Og takk, Fader, for at den følelsen av å være overgitt til seg selv, takk at du fører en inn i en ny dybde, en ny tyngde, en ny modenhet i Kristus.
at hun i enda større grad har hørt din røst. For det du vil hun skal gjøre. Og der hvor hun har tvilt, så skal hun sannelig reise seg opp. Og vite at dag for dag så bygger hun for det store du har lagt i hennes liv. Som hun har blitt satt i en familie med det kreative. Så skal hun ikke på noe vis sammenligne seg. Men hun skal sannelig løfte blikket og blomstre ut i den gave som hun har i deg. Å, Fader, der hvor hun har vært tvilende, og der hvor hun har på en måte ikke alltid følt seg hjemme blant de troende, så takker jeg, Fader, for at du, Herre, du lar henne få løfte blikket så hun ser gjennombruddet og forløsningen. Vi bare takker deg, Fader, for den varhet. Jeg føler virkelig at Gud har kalt deg som en som hører ifra himmelen. Ikke bare for deg selv, men også for andre. Du har en profets på en måte tjeneste eller profetisk gave veldig sterkt i deg. Nådegave til å tale profetisk, men også nådegave til å skjelne ting. Derfor så har du også vært litt urolig, fordi du har vært i forskjellige miljøer, og ikke alle de miljøene har gjort deg godt. Men du har kjent på ting som har gjort at du har faktisk opplevd en ånd av på en måte å forakte deg. Uten at du har hørt det bli sagt og hørt det bli gjort, så har du allikevel opplevd det, og det har på en måte du tatt med deg inn, som har gjort at du har vært litt usikker på hvem du er, og usikker på hva du har. Men jeg bare løser deg fra den ånd nå i Jesu navn, og du skal bli enda mer klar og tydelig, så du ikke bøyer deg inn under den ånd som ikke du først og fremst opplever er brautende eller uttalende, men det er som den snirkler seg inn for å lamme deg. Men i Jesu navn så bare bryter vi den over deg, og du skal få stor nåde fra Herren til å avsløre det, og bare bryter det og hugger det av i forkant av den på en måte mørke uken. Så du skal se at dette er året hvor Shabbat, hans herlighet, skal lyse over deg. Og det skal være lyse dager, og det skal være dager hvor du bygger sten for sten. Vi løser det ut i Faderens, Sønnen og Den hellige ånds navn. Herre, vi bare kaller på den nåde til å både bringe evangeliet ut, den evangelistiske, profetiske gave, men også den nåde til å kunne skjelne ting, for å reise seg som krigeren som bryter igjennom i forkant av at ting slår til. Vi løser ut din salvelse i Jesu navn. Amen. Amen. Veldig fint å se deg. Amen. Amen. Kjære far, vi bare takker deg for din nåde. Og vi bare bryter alle ord, all mistenksomhet som har vært som et slag imot deg. Og vi setter korset opp mellom deg og din fortid. For Herren har sagt, dette er året av velbehag og jubel, hvor du skal finne nåde til å gå inn i den gjerning Gud har kalt deg til. For du har vært en som har hørt ifra Herren, men sannelig har også de vært som har dupert deg og vingeklippet deg. Men jeg så at nå er tiden kommet for at du skal se at du er ikke som en av disse andre fuglene i hønsegården, men du er som en ørn. Du har fått vinger
for at du skal stige høyt og ut. Der du har følt at du ikke hørte hjemme, så har du blitt satt til å speide ut. Og på den vinden som Herren har for deg, skal du stige, sier Herren. Å, fordi du er en som ser lengre, og du ser detaljene. Og Herren skal bruke deg til en mektig bønnekriger for 2015. Vi løser deg ut i Jesu navn. Amen. Hva heter du? Rune. Kjære far, vi bare velsigner Rune. Jeg bare takker deg, Fader, for at du har kalt ham ved navn. Du har løst ham ut. Jeg bare takker deg, Fader, for at han har blitt satt i en helt ny situasjon. Mange nye ting. Mange nye ting å forholde seg til. Men jeg takker deg, Fader, for at Herre, han søker deg. Han har valgt for sitt liv. Dette er den anledningen jeg har til å gjøre det rett. Dette er den anledningen jeg har til å se at du er en Gud for en ny mulighet. Du er en Gud for en ny anledning. Du er en Gud som lar meg få begynne på igjen. Takk, Herre, for at du leger de sår fra i går. Den smerte over det som gikk i stykker. Og jeg takker deg, Fader, der fienden forsøkte å røve denne mannen ifra hans verdighet som mann. For det var som jeg så mye urettferdighet har skjedd rundt deg. Men Herren har grått dine tårer sammen med deg. Og nå er dagen kommet hvor vi erklærer mannen tilbake. Du kommer ikke til å være bøyd. Du kommer ikke til å være en som er knust, men du kommer til å reise deg. Og det at du har hatt et sånt giverhjerte, så har du ikke blitt forherdet, men du er igjen i stand til å gi. Og denne gangen så vil det gå greit, sier Herren. For jeg har kalt deg. Jeg har løst deg ut. Og som Samson dro honning ut ifra det som var dødt, så skal du sannelig, halleluja, oppleve at det er tid for å dra honning ut av det som var smertefullt. Og du skal glede deg og fryde deg. Og den gaven som Gud har gitt deg til å være en som er som en søyle som står i hans hus og bærer byrder, så skal Gud gi deg nåde. I Jesu dyrebare navn velsigner vi deg. Og jeg bare bryter av det foraktet og den fienden som lo og sa ha, ha, ha. Det når deg ikke lenger, for du er løftet høyt over det, sier Herren. Så vi bare taler til det som fortsatt er kroket, at det skal rettes og det ulendte skal jevnes. Vi takker deg, Fader, for en ny dag. Og vi erklærer supervinneråret for denne gudsmannen og gjenopprettelsen av alle ting. Amen. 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 Skal vi ikke bare prise Herren før vi bryter brødet sammen? La oss prise Herren. Jesus, den søte forening og smake, lenges og trenges mitt hjerte og sinn.
I meg fall, det meg holder tilbake. Ta meg i deg, min begynnelse. Vis meg her klarhet, min av makt og meie. Vis meg fordervelsen, saken i meg. At seg naturen til døden kan bøye. Ånden alene må leve for deg. Styrk du meg kraftig i sjelen her inne, at jeg kan kjenne hva ånden formår. Styr du min tunge og tankene mine, led meg og lukk meg så svak som jeg går. Meg over mitt der jeg gjerne må miste, når du alene i sjelen vil bo. Og seg om sider på døren må liste, alt som forstyrrer i hjertet min ro. Og den som kunne det ene kun lære, dø fra sitt eget offre seg. Og måtte Jesus mitt allting kun være, jeg er dessverre blant borte nu. Jesus som ga meg et hørende øre, rekk meg til like din kraftige hånd, så jeg heretter min vandring må føre, rett som en kristen i hellighetsånd. Kjærligste Jesus, du må deg forbarme. Skjul ikke evig ditt åsyn for meg. Edleste rikdom vår åndelig arme, fyll du mitt utømte hjerte med deg. La du der inne din kjærlighet tennes, fri meg fra utvendig kristendomssinn. Gi meg den tro som i livet kan kjennes, så jeg i sannhet kan kalle meg din. Nådigste Jesus, nå vil jeg meg binde ved dine lepper, din trofaste pakt. Vær den som ber og som leter skal finne, så har de sanddrue lepper jo sagt. Jeg vil med kvinnen fra Kanaans egne rope i lengsel og aldri bli still, før du på bønnen til slutning må tegne. Amen, ja, amen, deg skje som du vil. Halleluja! Halleluja!
Halleluja, la oss bryte brødet sammen. Skal gjerne stille med meg hvis du vil. Halleluja, Fader, vi bare takker og priser deg. Holy, holy, ramasangi, diasonaya, laniasa, diasonaya. Holy, holy, holy. Åh, det er så godt, Herre, å være innenfor ditt åsyn. Fader, takk, Herre, at du møter oss hver enkelt en. Åh, vi takker deg for året som ligger framfor oss, Herre. Takk for det ordet om å stille oss på vår vaktpost og se hva du vil tale og skrive synet ned. For det gjelder til en fastsatt tid. Og det skal ikke drøye, men vi skal vente på det. Åh, vi priser deg, vi lover deg, vi velsigner deg. Vi kommer inn for deg, Fader. Du som har satt en åpen dør og vil gå inn. For vær den som åpner døren og holder måltid. Koinonias. Så vi priser deg for brødet, vi priser deg for kalken. Åh, vi takker deg for at du er til stede i det vi bryter brødet og drikker kalken, det nye pakt i ditt blod.